jobber mye også, men det var, så hvis det blir Berg Stjernekamp, så det en etablert merkevare. Men jeg liker det, for at det gir et sånt godt jovialt preg på det. Det gjør det. Ja, for jovialt det jo. Ja. Syns du det? Ja, men det finfin underholdning, men jeg vet at du har en sønn på 12. Ja. Og det ikke alle disse sjangerne som kanskje like lette å naile for disse stjerneutøverne, da. Som skal, for eksempel rap. Rap, ja. Ja, og du som programleder også må kanskje sette deg inn i rappens verden. Ja. Hvor populær det på hjemmebane? Rappens kroppsspråk. Nei, altså, sønnen min, han nå 12, litt sånn pre-pubertal, og han pleier å være, synes det funker greit, men bortsett fra hiphop da, som var da for et par uker siden, da var det mest greit, bortsett fra starten, hvor jeg lager noen liksom bevegelser på hånda og tuffer meg litt. Og det flaut. Ja, og det så flaut. Og jeg kjente jo på det selv også, at det her så flaut. Du vet, man føler seg gammel. Bare, jeg jo nærmere meg 40, liksom, står der med hånda, så da hadde han sagt til kona mi at det helt alvorlig. Jeg tenkte, mamma, det her gjør så vondt. Han gjør det der. Det gjør så vondt. Det gjør så vondt. Det ganske nydelig å få de tilbakemeldingene. Ja, vi jo helt enige. Det betyr jo bare at han vanlig. Ja, helt absolutt. Men til å løse opp i små og store dilemmaer, hvordan det på det? Jeg tror jeg relativt grei hvis jeg får litt tid på meg. Altså, jeg en fyr som jeg trenger å bruke litt tid, men det kommer til å komme noe. Ja, men vi har 2-3 minutter per stikk, så det blir kjempefint. Det betyr at du klar da? Jeg veldig, veldig klar. Ikke sant? Ja.